Hallois! Dere hører meg greit, eller? Det er godt. Mitt navn er Petri Wilhelmsen. Jeg skal prate litt om XNA-demoprogrammering. Dette er for veldig nybegynnere, så jeg kommer til å gå litt igjennom for det første, hva er XNA? Hvordan kan XNA hjelpe deg med å lage demoer? Og så kommer vi til å gå igjennom et XNA framework som jeg har lagd veldig kjapt på hotellrommet litt tidligere. Så dere kan bare laste ned kildekoden og begynne å lage demoer med en gang, slik at dere alle sammen kan være med å lage fete demoer til demokomponer på TG. Den kan brukes på fast intro, konkurransen. Den kan brukes på demokonkurransen, og så videre, og så videre. Så det er veldig kult om alle dere bare bruk det dere får, lag noe fett, vær kreative, skaff dere en kul t-skjorte. Så først så vil jeg bare stille spørsmål. Er det noen her som vet hva en demo er, med unntak av deg som sitter der? Ja, to bak der. Veldig bra. Da får Håvard komme og gi dere noen goodies. Det er godt. Dere andre skal nå få lov til å se hva en demo er. Så jeg har med to små eksempler. Jeg skal bare fyre dem opp her. Den første er en 4K intro. Som jeg synes er ganske kul, litt spesiell. Se om vi har lyd her. Dette her er da kode som kjører, genererer grafikk gjerne 60 ganger per sekund live på PC-en, en exe-fil. Dette er en intro og tar 4 kilobyte til sammen. Det er grafikk og musikk og hele pakka. Alt på 4 kilobyte. Så det krever mye av koder å lage sånne her ting. Men det er utrolig gøy å se sine egne produkter på storskjermen. En spesiell stil. Og ganske kult visuelt. Firekår er som oftest noe som blir produsert med en effekt eller noen flere scener. Det blir mer og mer avansert etter hvert som tiden har gått nå. Men det er utrolig kul å se hva koden får til. Jeg er ikke så veldig flink på det selv, men jeg vet at det er noen her på TG som er det. Det neste jeg har tenkt å vise er faktisk en demo som ble laget på TG i 2003. Det heter Odd World Domination. Thank you.
Utrolig kult. Som du ser, en demo krever ofte at du for det første trenger en koder som kan skrive kode. Gjerne også kunne litt matematikk, for eksempel pluss og minus og gange og dele. Og så trenger dere en grafiker. Kan godt være koderen som er grafiker, men som ofte så resulterer det i litt sånn coder colors, som er litt sånn stygt å se på. Og så trenger man musiker som lager musikken, enten i gamle tracker-programmer, eller i som chiptunes og sånne ting, eller i Reason eller andre typer programmer som produserer musikk. Hvis jeg nå går tilbake til presentasjonen. Så har vi en annen måte også å representere grafikk på, og det er procedural graphics. Dette er et bilde jeg lagde etter TG i fjor. Bildet tar rundt en kilobyte. Det er en exe-fil som genererer et bilde basert på matematikk. Det er en ganske kul måte å tegne bilder på, hvis du kan kode litt. Så, foredraget i dag handler om hvordan du som sitter her, du som sitter her hjemme, skal programmere en slik demo for å være med på disse konkurransene vi har her. Jeg ønsker å se mange av dere i konkurransen nå i år. Det har vært fett. Dere har fortsatt god tid. Med det så har jeg laget en veldig kjapt sånn demo-framework. Framework. XNA er veldig enkelt å bruke fra før. Det eneste jeg har gjort er å legge til litt små elementer som tegning av 3D-objekter. Og så kommer jeg til å legge med et par shaders. Så etter foredraget så skal jeg laste dette opp på bloggen min. Dere får URL etterpå, så dere kan begynne med en gang. Og jeg sitter også nede på Microsoft-standen eller Creative-området. Så hvis dere trenger hjelp for å komme i gang, så hjelper jeg dere gjerne. Og det finnes også masse talenter der borte på Creative-området som kommer til å hjelpe dere. For det første, når du lager en demo, så trenger du en måte å håndtere scener på. Den demoen vi så nettopp av Odd, den inneholdt flere scener som spilles litt frem og tilbake. En er introduksjon kanskje, den andre er noen metabål som flyr rundt. Tredje kan være greetings og så videre og så videre. Du trenger en scene handler. Den bestemmer hvilken scene er det jeg skal vise akkurat nå. Jeg kommer til å vise dere kode etterpå hvordan den funker. Det er veldig enkelt i dette eksempelet. Jeg har holdt dette frameworket så enkelt som mulig. Bare for at dere liksom skulle kunne forstå litt hva som skjer framfor å måtte grave dere ned i tung kode. For det andre så trenger dere som oftest 2D-elementer, sprites. Hvordan du tegner det på skjermen er å sette opp et tekstur 2D. Det er da et område i minnet hvor bildet skal ligge. Det er akkurat som en variabel for dere som satt og så på Liam sitt forelag i stad. Et sted hvor du legger inn data. Så har vi noe som heter game.content.load, tekstur 2D, og den skal vise, den laster inn et objekt som ligger i filtreet ditt, inn i det minneområdet. Så etter at den koden er kjørt, har vi lastet inn et teksturobjekt. Det ligger i minnet, og det er klart å tegnes på storskjermen. Nei, på skjermen. For å tegne det, så må du bruke noe som heter sprite batch. Den ligger allerede satt opp i frameworket, så jeg bare kaller spritepatch.draw. Da bestemmer du hvilken tekstur er du skal tegne. Hvor skal du tegne den? Det er et todimensional koordinat, så x, y, hvor x og y representerer øverste hjørne i teksturen, så den blir tegnet der. Nå skal du velge hvilken farge teksturen skal ha. Hvis du velger white, så vil den ta fargen som ligger i teksturen fra Photoshop-programmet. Velger du noe annet, så vil du ta den fargen og multiplisere det med den nye fargen. Så du får kanskje, hvis du har red der, så vil teksturen få et sånt rødskjær i seg. Så, nå har vi en scene handler. Vi har en måte å tegne teksturer på. Hva med tekst? Jo, det er egentlig like simpelt. Du bytter ut tekstur 2D med sprite font. Og så i sprite batchen så sier du at du skal tegne en string. Du skal bruke fonten som du spesifiserer under loadingen. Hva skal du skrive? Det er i så fall hei. Posisjonen og fargen på teksten. Så white, nå skal vi tegne en hvit greie der. Altså at vi har Minecraft foran her også. Du burde gå og lære deg å lage demoer.
Musikk, det er også veldig enkelt. Du tar et songobjekt, gir det variabelnavnet, og så laster du inn på samme måte som Texture2D og Sprite, font, inn i minneområdet. Og så når du ønsker at musikken skal spille, for eksempel når du er ferdig med å loade, så skriver du metaplayer.play, og så tracker du har loadet inn. Og det siste du trenger, eller neste siste du trenger, er 3D-modeller. Da har jeg lagt til en enkel klasse som bare wrapper inn hvordan du skal tegne et 3D-objekt. Du velger Model 3D. Laster den inn med load, og da har du et asset name, så modell for eksempel er model.x, som blir generert i 3D-studio eller i et eller annet program. Hvor du kan sitte og leke deg. Får du grafikeren, 3D-grafikeren, til å eksporte modellen. Du laster den inn i programmet, og loader den inn i minneområdet model. Når du ønsker å tegne den, så velger du model.draw. Da skal du tegne den, og så trenger du en effekt. Og hva er en effekt? Effekt er egentlig et enkelt program som kjøres direkte på skjermkortet. Disse blir kalt vertex shaders og picture shaders. Vi har fått flere nye også, som heter geometry shader og direct compute, hele den pakka der, hvor du kan gå inn og modifisere geometri direkte på skjermkortet. XNA støtter kun vertex shaders og pixel shaders. En vertex shader, det er en kort snutt med kode som kjøres på hver eneste punkt i 3D-modellen. Så en 3D-modell er bygd opp av vertexer, som igjen skaper polygoner. De er da koblet sammen og tegnet gjennom skjermkortet. Den koden som tar vertexen og viser den til deg på skjermen, er vertex shaderen. Den kan du sitte og kode med, blant annet. Det er et steg i den prosessen. Et annet steg er pixel shaderen. Den tar hver eneste pixel som blir rendret i scenen din, i dybden også. Produserer en effekt basert på det du skriver i kodelinja, i kodesløtten som ligger på GPU-en, og håndterer effekten. Det vil si at vertex shaderen, den setter opp, går inn og endrer litt på vertexene, posisjoner, oppbygging, transformering. Du kan scale og skape, hvis du har et rett plan, kan du skape bølger og sånne ting. Pixel shaderen brukes ofte til å kalkulere lysesetting. Du har lysstråler som kommer inn. Ok, her er en lysstråle, den treffer pixelen, hvordan skal jeg håndtere den? Det kan du gjøre i pixel shaderen. Pixel shaderen blir også ofte brukt til å lage post-processing-effekter. Det vil si at du har en scene, og den scenen ønsker å bli helt blurret, for eksempel, eller inverte fargene, og så videre. Da kan du bruke dette her til å lage en post-processing shader for å skape effekter som du ønsker. Så, nå tenkte jeg veldig kjapt å bare vise denne lille simple demo frameworken som jeg la på. Og fyre opp Visual Studio, 2 sekunder. Ok, så. Ja, skal gjøre det. Dere får si fra hvis jeg glemmer å sette teksten større. Jeg skal prøve å huske på det. Det første som skjer, er at vi har en kodesnutt som starter hele demoen. Den inneholder, ser dere greit, eller? Det er bra. Den inneholder en enkel loop, eller ikke loop, den inneholder game.run, som bare kjører hele demoen deres. Så akkurat nå burde den kanskje hette Demo Run i stedet for Game, men det her er automatisk produsert når du lager et XNA-prosjekt. Det neste du trenger, det som skjer, er at du går inn i demoengine.cs. Den her inneholder en scene handler. Skal vi se, 125. Den inneholder en scene handler. Scenehandlerens oppgave var å velge hva du skal vise på skjermen akkurat nå.
Er det loading-skjermen? Er det scene 1, scene 2, scene 3, og så videre? Det neste som skjer er at du setter opp oppløsningen på hele demoen. Så akkurat nå kommer vi kjøre den i 1024x768 og ikke i fullscreen. Hvordan XNA funker er at i det applikasjonen din starter, demoen din, så blir konstruktoren kalt, det den koden der. Deretter kjører initialize. Når du ferdig med å initiere demoen, der kan du sette opp litt enkle elementer, variabler, laste inn data eller noe fra webserviser hvis du ønsker å koble deg ut et eller annet sted, men det er ikke så veldig vanlige demoer. Så her kan du initiere data som oftest. Deretter kjører load content. Inni her laster du inn alle 3D-modeller, grafikkfiler, musikkfiler og hele den pakka der, og laster dem inn i minnet. Etter at den ferdig med å laste inn dette her, så går vi inn i en sånn loop som bare går og går og går, og det dere kaller for frames per second. Det da antall bilder som blir generert i sekundet, som du ser på skjermen. Med dette her, så blir det en funksjon som kalles update kalt. Det denne. Update. Inni der skal du gjøre det du har av matematikk. Skal du flytte objekter, skal du regne ting, gjør det inn i update-loopen. Deretter, når du har oppdatert alt som skal tegnes, posisjonert det riktig, plassert ting på riktig sted på skjermen, så er det på tide å tegne dem. Og det gjør vi i draw. Akkurat her så tegner vi bare scenehandleren, så er det scenehandleren som bestemmer hva du ser. Det aller siste som skjer, hvis demoen blir ferdig, en tiden går ut eller noe sånt, så kaller vi en funksjon som avslutter demoen, eller hvis vi trykker på escape, det veldig viktig at det går an å avslutte en demo med escape, det et av kravene på demokompon, så det ligger nå innebygd og funker for dere. Det siste som skjer er at funksjonen unload content blir kalt, den laster ut ting fra minnet, men XNA gjør det meste av dette for dere, så mindre dere har noe veldig spesielt nå, så slipper dere egentlig å tenke på det. Så det egentlig strukturen på hvordan XNA funker. Initialize, du har load content, du har update og draw, og så har du unload content. Det går sitt løp hver gang du kjører en applikasjon. Og dette egentlig en ganske vanlig metode å gjøre det på, også i vanlige andre spill som ikke bruker XNA. Skal vi se. Som sagt, scenehandleren bestemmer hva du skal se. Jeg har laget scenehandleren veldig enkel, slik at dere ikke trenger å rote dere ned i koden. Vi ønsker å få dere til å lage en demo kjapt. Derfor lagde jeg en kjapt scenehandler. Den funker. Den er ikke veldig vakker. Men hvis jeg nå åpner den, skal vi se, så ser den sånn ut. Den inneholder en scene state variabel som inneholder da hvilken scene den skal vises akkurat nå. Skal vi se. Ta litt større skrift. Sånn, bedre. Den inneholder en variabel, current scene. Inn der sånn, så setter du hvilken scene som skal bli vist. Hvis jeg nå går inn her sånn, i initialize, så ser vi at her setter vi at scenen skal, som skal vises er loading. Den strukturen på scene her er helt lik den forrige strukturen. Det er initialize, load content, update og draw. Så initialize setter opp scenene. Load content laster inn egentlig bare en loading tekstur som skal vise på skjermen. Så har jeg laget en egen funksjon som heter load demo. Den vil da bli kalt så fort du har tegnet loading skjermen en gang. I update-loopen så har vi en variabel som blir satt hvis du skal starte å loade demoen. Når den ferdig med dette her, load demo, så kommer den til å gå videre og rendere eller update scenen basert på hvilken scene som satt i current state, current scene. Er det loading, da er det bare å vise dette bildet.
Er det scene 1, så er det bare å vise det som scene, eller update det som scene 1 har å update. Skal vi se. Nå har jeg satt den her litt feil, ser jeg. Den her skal ikke ligge der. Det skal jeg fikse med en gang. Ja, den ligger der også. Bra. Det er sånn det skal gjøres. Som dere ser, så er det en switch case som switcher gjennom hvilket scene skal vises. Loading, er det scene 1? Er det scene 2 som skal oppdateres? Så gjør vi det. I draw, så er det akkurat det samme. Er det loading scenen, så skal vi tegne den. Er det scene 1, så skal vi tegne scene 1. Scene 2, scene 3, og så videre. En annen ting som scene-læreren også gjør, er at du kan sjekke om scene 1 er ferdig. Is next scene er en variabel som blir satt i scenene. Hvis neste scene skal vises, så setter vi at, ja, nå skal vi vise scene 2. Så sekvensen nå er at scene 1 viser, når loading vises, når vi er ferdig med å loade, så viser vi scene 1. Når scene 1 er ferdig, så setter vi scene 2. Scene 2 setter vi inn til scene 3. Og når scene 3 er ferdig, så avsluttes demoen. Så, basically, det meste av den koden dere kommer til å endre på og jobbe med, ligger inni disse sceneobjektene her. Dette her kan ligge som det er. Legger du på en scene til, scene 4, kan kopiere den og legge på scene 4 i stedet for. Så, hvis jeg nå kjører denne demoen her sånn, skal jeg vise dere hvordan egentlig alt sammen henger på. Det er litt lettere å se det når jeg prater om content enn når du ikke har sett hva som egentlig skjer. Så da har vi scene 1 som kjører, en bakgrunn som beveger litt på seg, og så vikingskipet som står og roterer rundt. Det er da to sprite-objekter. En er bakgrunnen, den andre er selve demoen. Scene 2 er en typisk 3D-modell som en vertex shader går inn på og modifiserer for å skape en litt sånn rar effekt. Denne har vi også sett litt tidligere. Også siste scene. Det er den klassiske greetings-scenen. Så her greeter vi til venner i skipet, de som har hjulpet dere, de dere kjenner, bare for å si «Hei, jeg lagde en demo. Takk til de folkene som hjalp meg». Når scenen er ferdig, så avsluttes hele demoen, og demoen er ferdig, og så folk begynner å klappe. Ja, det var en kul demo. Jeg har laget det enkelt. Det er noe for ethvert nivå inni der. Og jeg kommer til å gå litt igjennom avanserte effekter og enkle effekter. Så hvis vi nå starter med scene 1. Hvis vi starter med scene 1 nå, så var den en scene som inneholdt to teksturer. Det var da vikingskipet som roterte rundt. Og så var det en bakgrunn som bevegde litt på seg. Da har jeg laget to tekstur 2D-objekter med disse variablenavnene her. Lenge ned i scenen, under Load, så laster jeg inn de to filene. For å legge til et fil i XNA i demoen, så høyreklikker dere her. Ellers kan dere bare ta filen og dra den inn og slippe den opp på den der. Eller høyreklikke og add new item, eller existing item. Da vil, hvis dere da legger inn for eksempel en bildefil, Nebula.jpg, så vil den få et asset name. Det blir automatisk generert i filnavnet. Filnavnet minus etternavnet, så Nebula.jpg blir da Nebula. Det er da filnavnet du skal referere til under den demoen her. Når du loader contentet. Så her laster vi Nebula, som er en tekstur 2D, inn i tekstur 2D-objektet, eller minnelokasjonen, background texture. I draw kaller vi en linje kode, som tegner bakgrunnen på en gitt posisjon med original fargene som ligger i bildefilen. Begge posisjon, er da posisjonen til bakgrunnen. Den skulle vi bevege litt på.
Det er da en todimensjonal koordinat. Så jeg definerer her begge posisjon. Hvis jeg nå går på den, så ser vi at i initialer så setter jeg den til posisjon 0, 0. Da vil bildet som du tegner på skjermen være posisjonert på 0, 0 øverst i hjørnet på teksturen. Så hvis dette her er teksturen, så er 0, 0 innenfor teksturen oppe i hjørnet, ikke i midten av teksturen. Så det er viktig å tenke på. Det er oppe i hjørnet. Så 0, 0 vil da tegne en tekstur i øverste hjørnet og utover til teksturen er ferdig, basert på oppløsningen. BG-posisjon. For å bevege teksturen min i scenen, så gjør jeg veldig enkelt. Jeg sier at BG-posisjonens x-koordinat skal bevege seg med tiden i millisekunder det har tatt siden forrige frame ble tegnet. Og så deler jeg den på 50. Dette her er et tall som kanskje ligger på rundt 30 millisekunder. Det er hvor lang tid en frame tar å tegne. Grunnen til at jeg bruker det, er at jeg kunne gjort sånn her også. Minus er lik 10, for eksempel. På PC som er litt kraftig hardware, eller går litt kjappere enn andre PC'er, så vil du se en performance-forskjell. Jeg har noen ganger startet et gammelt spill. Trykk på start, så er det game over før du rekker å se noe som helst. Dette er på grunn av at de ikke har timet hvordan scener blir tegnet. Så det er viktig å gjøre. Så bruk den der, og så bruker du heller en sånn her modifiserer i bakgrunnen. Nå vil den her gå like fort på alle devices. PC, Windows Phone, Xbox, XNA funker på de tre plattformene. Du har tatt i bruk tid, slipper å tenke på at går det fortere, saktere på andre devices. Så det er viktig. Når posisjonen da blir oppdatert hver eneste frame, 30-60 ganger per sekund, så vil den bevege seg med konstant fart den veien. Og det er da det vi tegner her, på den gitte posisjonen som vi regner ut i update. Vi har en annen tekstur. Den roterer. Det er da Starship, Vikingship texture. Den laster vi inn på samme måte. Og så tegner vi den her. Det finnes flere måter å tegne på. Den her første metoden, la meg bare vise. Skal vi se. Den tar imot et teksturobjekt. Den tar imot et teksturobjekt, et rektangel, det vil si at du kan override oppløsningen, at du stretcher den selv. Så hvis du vil at en liten hvit firkant skal tegnes over halve skjermen, kan du lage rektangel, startposisjon og sluttposisjon, så vil den teksturen bli stretchet til det du gir. Den metoden her er den jeg bruker i dette eksempelet. Da tegner jeg den på en koordinat, og så får hele teksturen selv bestemme hvor stor oppløsningen er. Den vil da hente riktig oppløsning basert på bildefilen, så det kommer til å se bra ut, ikke stretcha uansett hva du gjør. Og så har du flere andre måter. Og grunnen til at jeg nå måtte velge en annen måte å tegne på denne her, er at jeg ønsket å ha rotasjonsparameteren. Og den er litt mer avansert. Jeg tegner, velger teksturen som skal tegnes. Jeg velger posisjonen den skal tegnes på. Og så, skal vi se. Bare kan vise samtidig her sånn. Denne her kan dere passere inn 0. Hvis dere vil animere teksturer, så kan dere velge hvilket område i teksturen du skal vise. Så hvis du har en tekstur med mange frames på, så vil du ikke tegne alle på en gang som en stor tekstur. Du har lyst til å tegne en liten del hele tiden. Og det bruker du Source Rectangle til. Det er den. Fargen, rotasjon. Og nå har jeg valgt at sentrum på det objektet som roterer skal være i midten av teksturen. Det jeg gjør da er at jeg setter dette parametret her til å være bredden på teksturen delt på 2. Og høyden på teksturen delt på 2. Da vil jeg få et punkt i midten av teksturen. Hvis jeg nå kjører demoen min igjen, så vil jeg se at den roterer rundt midten av objektet, framfor på hjørnet. Hvis jeg nå går inn og
endrer den her til det som er default. Det er 0,0. Da vil midten av teksturen være øverst i hjørnet på teksturfilen. Ser dere forskjellen? Yes, og så har dere mulighet for å skalere objektet, så hvis jeg nå setter 2 her. Så ser vi at objektet er dobbelt så stort. Men nå vil da pikselen bli litt stretchet for at du øker størrelsen større enn det oppløsningen på bildet er. Og til slutt så har du også muligheten til å sette på en effekt som flipper bildet. Så jeg kan for eksempel få den til å være flippet vertikalt. Vil si at den starter da andre veien. Det kan du bruke da hvis en spiller går den veien, og så beveger han seg den veien igjen. Sånn i spillprogrammering. Yes. Det neste jeg gjør er å tegne en font. Hvordan du legger til fonter er bare slik. Høyreklikk, add, new item, så velger du sprite font. Så trykker vi på add. Da vil vi få fram en XML-struktur som inneholder fontnavnet. Her kan du skrive hva du vil. Størrelsen på fonten og litt annen type formatering. Jeg kan bare leke dere litt igjennom og se igjennom hva den filen inneholder. Men her er de to viktigste. Størrelse og fontnavn. Det neste jeg ønsker å vise, det er en litt mer avansert scene som bruker 3D. Den her bruker da klassen Model 3D til å tegne en modell. Og innholdet gjelder modellen og alt modell som tilhører modellen med unntak av shaderen. Det er veldig vanlig å sette shader-logikken inn i modellklassene, men jeg har valgt å ikke gjøre det her. Bare for enkelhets skyld. Så Model 3D, den inneholder en 3D-modell, og dens jobb er å oppdatere 3D-modellen og tegne den på en gitt matrise. Matriser blir da brukt til å bestemme posisjoner på 3D-objekter. Så du kan lage en posisjon og lage en matrise ut av et tredimensionalt koordinat og sette at her, dette 3D-modellet skal tegnes på denne her, med denne matrisen her, som representerer et punkt, rotasjon og scale et eller annet sted i verdenen din, da, kan man si. Så den her bruker da en shader som lager en litt sånn rar effekt på 3D-modellen. Jeg skal komme til å gå inn på det etterpå, men først så ønsker jeg bare å vise skal vi se. Vi har loads. Bare gjør den litt større. Her ser vi at vi sier at du skal loade 3D-modellen sphere, en sfære inn i som ligger her. Hvis jeg dobbeltklikker på X-filen, så ser den sånn ut akkurat nå. En komprimert tekstfil. Den blir generert da fra 3D-studio av min kamerat som sitter et eller annet sted der. Og så laster den seg inn i minnet til Model Sphere. I selve scenen så sier jeg at du skal tegnes med den effekten her. Og det er denne effekten her som er interessant. Dette kan være litt avansert. Jeg kommer til å gi dere en link som er min egen tutorial som gjør det ganske enkelt å komme i gang med det basiske for shader-programmering hvis dere er interessert i å jobbe med det. En shader, dette er en effektfil, den inneholder en vertex shader og en pixel shader. Den inneholder matrisen som skal bli brukt når du tegner. Den inneholder lysfarge og posisjonen på kameraet ditt inn i scenen. Og så inneholder den input som skal gå inn til vertex shaderen. Det er egentlig en råposisjon til koordinaten til objektet på vertexen. Og så er det den posisjonen vi skal behandle. Vi skal transformere det punktet fra å være i en, hva kan man si, rådata, råposisjon,
til noe som vises på en gitt koordinat på skjermen. Du konverterer 3D-objekt til et todimensjonalt bilde du ser på skjermen. Da krever en riktig scale, den krever riktig dybde og sånne ting, basert på et perspektiv som kreves i 3D. Heldigvis er dette veldig enkelt å få til. Det er ikke like vanskelig som det det høres ut som. Så har vi en struktur, output, det er det Vertex Shader skal generere. Den skal lage en posisjon som vi kan bruke. Den skal ha en normal på flaten. Så hvis jeg har en klokka her, normalen til flata på den klokken, det er den som går rett opp, basert på flaten. Så hvis flaten er her, så er normalen den som peker rett ut. Hadde flaten vært sånn, så hadde normalen vært den veien. I Vertex Shaderen, det eneste jeg gjør er å bruke litt hjelp fra en tidligere TG-demo-framework som ble lagd. Og så regner jeg ut, transformerer posisjonen med de modifiseringene jeg har lagt til her, og setter posisjonen til objektet til det. I Pixel-shaderen, det gjør jeg egentlig veldig enkelt. Du ser at objektet var bare blått. Du kan legge på teksturer på den ganske enkelt. Jeg skal sette dere videre til en artikkel som viser dere hvordan. Dere kan sette ut lysregning og så videre. Så det jeg gjør er at jeg henter ut normalen på objektet. Og så basert på normalen, jeg viser dere formen for dette her nå i neste slide. Så regner vi ut hvordan vi skal behandle lyset. Diffuse og specular light. Og så det eneste en picture shader skal returnere tilbake er fargen på den gitte pixelen. Det er alt picture shaderen gjør. Den skal regne ut fargen på akkurat den pixelen du viser der og da. Så hvis jeg går til den her igjen, så snakker jeg veldig kjapt om shaders. Jeg skal bare vise dere en fra et prøve å få litt enkelt matematisk vinkling med bare grafer på hvordan du kan få den zombien til å være flat grønn. Det er en 3D-modell, det ser bare ut som en 2D-modell for at vi bruker ambient light på den. Vi går fra å skape en grønn, kjip modell til en annen scene som inneholder zombien med du ser at det er dybde i den, du ser at det er litt groper i huden på den og sånne ting. Så dette her skal vi gjøre med kun ved hjelp av shader-magi. Koden kan dere finne, det kan dere lese på selv, jeg skal ikke presentere det nå. Bare ta det veldig kjapt. Diffuse light, det er en måte å gjøre så at objektet får en liten dybde. Det er egentlig et lys med en retning. Som dere ser, vi har normalen på objektet, og så har vi en lysvektor. Det er da vektoren fra lyset til overflaten, så hvis lyset er her, går den sånn, så får vi en vektor som peker den veien sånn. Så normalen, vinkelen mellom normalen og lysvektoren, definerer hvilken farge du skal se. Så hvis du ser de surfacene, altså de overflatene som har normal ganske, som skaper sånn at lyset, vinkelen mellom normalen og lyset er ganske liten, det vil si at flaten går ganske rett mot lyspunktet, så vil den få en hvit farge, og det som peker motsatt vei vil få en mørkere farge. Hvis vi gjør denne bittelitt mer avansert, så har vi noe som heter specular light. Da har vi en lysvektor, som vi hadde tidligere, vi har normalen. I tillegg så har vi en refleksjonsvektor. Det er da refleksjonsvektoren til L, som er R. Og så har vi en vektor V, som er kameraposisjonen som titter inn i skjermen. Det er deg, det er dine øyne. Vinkelen mellom refleksjonsvektoren og øyevektoren skaper det vi kaller for specular highlights. Har det noen gang blitt blendet av en klokke, eller når du ser på en bil, så er det noen punkter som er veldig hvite på grunn av refleksjonen, sånn små områder. Det er specular light. Det er den lyset som er mellom refleksjonsvinkelen og øyevinkelen. Kan være litt vanskelig å forstå, men det er sånn det funker.
Og dette her ser vi et bilde fra Eve. De hvite punktene der er da specula highlights-settingen som vi nå har regnet ut med hjelp av denne grafen her. Normal mapping. Det bruker specula light, men du får hjelp fra en tekstur til å lage små bumps i surfacene. Det vil si at hvis du har klokka her nå, så er normalene hele tiden oppover på hele flaten i klokka. Du kan bruke en tekstur for å modifisere de normalene litt grann, med groper eller scratches eller riper i glasset eller sånne ting. Det kan du bruke en tekstur til, framfor at 3D-modelleren blir nødt til å modellere alle porer i huden og scratches og sånne ting. Det bruker du normal mapping til. Små detaljer som egentlig ikke er i 3D, men du lager en illusion av at det er i 3D. Den bruker specula light, den bruker da normal mappingen, og så henter den da normalen da, fra den teksturen, så hver av de fargene som ligger i den teksturen her, representerer en rød, grønn og blå verdi. Det er den rød, grønn, blå verdien som er normalen som du skal modifisere originalnormalen på flaten til. Det er egentlig ganske enkelt, og jeg skal sette deg i gang videre til en eksempel. Hvis jeg går inn på digitalerror.wordpress.com, så ligger alle shaderne som vi har sett på nå, de ligger der, pluss 20 andre. Gå inn, bruk dem som dere vil. Kildekoden ligger der med eksempler og videoer fra YouTube og hele pakka. Og rett etter foredraget, når jeg kommer tilbake til standen nå, så kan dere som sitter her i salen, eller dere som sitter hjemme, gå inn, laste ned demo-frameworket og begynne å lage deres egne demoer. Yes, de siste minuttene skal jeg da ønske Håvard velkommen. Det er min kollega, og han skal prate om noe som er litt kult, litt annet enn demo. Og så tar jeg gjerne spørsmål fra demosesjonen på standen der borte, for dere som ønsker å lære deg dette her. God formiddag, Tege. Hallo alle sammen. I dag så er jeg ganske gira. Jeg har det kjempekult her på Tege. Jeg har et utrolig kult arrangement, event, ting å fortelle dere. Vi skal prøve å sette verdensrekord. Dere som sitter her i salen, om dere så følger med på streamen, om dere sitter her i salen, eller om dere er der hjemme, dere har muligheten til å være med i dag og i løpet av TG til å sette verdensrekord. Vi har satt opp verdens største serverpark med Windows Server 8 Beta. Vi har hele 500 servere som vi har lyst til å dele ut til dere. 500 servere. Disse serverne er ferdig satt opp med en website template. Dere kan bruke dem til noe kreativt. Finn på noe. For eksempel, bruk det til en blogg. Lag deres egen TG-blogg. Lag deres eget TG-bildegalleri. Dere kan bruke en klan-site, en guild-site. Gjør noe kreativt. Disse 500 sitene, det får dere for å gå til en link som heter endofuniverse.com. Der kan dere claime deres egen Windows Server 8 Beta. Det er 5200 mennesker her, sånn cirka sirkus. Vi har 500 websites å dele ut. Så de fem første som signer opp til en website, de får en Xbox Kinect med Xboxen, selvfølgelig. Så vil vi også kåre de fem beste websitene. I tillegg, gjør du noe kreativt, gjør du noe kult, har du lyst til å fortelle det til oss, kom bort til standen vår, så har vi alltid noe ekstra på lager. Og med det så ønsker jeg dere lykke til, og ha det kjempefett på TG. Yes. Takk til meg, takk til Petri. Yes, takk skal du ha. Nå ønsker jeg at alle dere skal gå og lage det dere har lært, og begynne å lage demoer til konkurransene på TG. Fast intro er i morgen, bli med på den, lag en demo. Uansett hvor enkelt det er, så lenge dere er med, det er viktig. Takk skal du ha. Da sier vi tusen hjertelig takk til Petri Tapio Wilhelmsen. Takk også til Håvard Haugberg. Da er neste foredrag atter en gang om cirka 10 minutter.
Da kommer det to personer fra UiO som skal forelese om processing. Fra single core til heterogene systemer. Dere rekker å strekke litt på beina og trekke litt frisk luft, så møtes vi foran scenen om 10 minutter.